Ja, da det torsdagskveld igjen. Kald torsdagskveld I Oslo. Men fint vær, litt snø, liksom sånn. Det klart for jul. Så det. Og da passer det jo kanskje så smått begynner da, med blåmuggosta. Skjønt. Jeg ikke sikker på om den osten vi har så forbasket blå. Men det, den har I hvert fall blå I navnet, så det indikerer jo at den burde være blå. Så sånn det. I dag har vi altså en av på en måte disse kultostene, og kultost på en helt annen måte enn en montor, som en kultost for folket. Ops. Bleu de Termignon, det en kultost for konnoisseurene, for blåmuggkonnoisseurene. Det noe med det, liksom sånn, det å komme til Bleu de Termignon på en måte slutten av en slags dannelsesreise I den blåmuggosten. Det ikke der du begynte, men du opptatt av blåmuggost, så vil du søke mot Bleu de Termignon. Og et par andre. Så det en forholdsvis sjelden ost, blir laget oppe I fjellet I Savoie. Det jo litt sånn best for Haute Savoie. Men sånn I området, veldig mange sånne skiområder, det Val d'Isère og Val d'Isère og Val, eller hva det heter for noe, jeg har ikke vært der og stått på ski, så det kan jeg lite om, men mellom fjellområdet Tarentaise og Morienne, tror jeg det heter, ja, noe sånt, ved siden av, nå må jeg sjekke her, liksom sånn Vanoise nasjonalpark, I et område som heter Termignon. Så der det da etter hvert bare fire bønder som drar til fjells, og de skal ganske høyt til fjells for å lage denne osten fra juni til september hvert år. Og det jo det store spekulasjonen I osteverden, ja, kanskje ikke I osteverden generelt, men de som opptatt av bløde Termignon, om den vil dø ut. Så, ja. Så hva det som så spesielt med Bleu de Termignon? André Simon, som en fransk gastronom, kan man si, som levde sitt liv I Storbritannia. Han sa I sin tid om Blue Cheshire, som altså, Cheshire en ost som hvit, det jo ikke noen blåmuggost. Men så hendte det jo det at den ble blå, og da ble det Blue Cheshire. Og han sa det at Blue Cheshire is made, it happens. Og sånn det med Bleu de Termignon også. Sånn det med Cabrales fra Asturias I Spania. Og sånn det vel litt med en ost, ikke så langt fra Termignon, men på andre siden av grensen I Italia, I kommune Castelmagno, I Queno-provinsen, altså den samme provinsen som Piemonte ligger, du skal være lenger vest opp I Alpene mot franske grenser. Der også en ost som veldig lik Bleu de Termignon. Men han blir kanskje ikke så ofte blå som Bleu de Termignon blir. Jeg har I hvert fall sjanser på at den skal bli det, sier jeg kalt den. Castelmagno heter bare Castelmagno. Men en fjellost det også. Og I konsistens veldig lik, og så får den litt sånn blåmuggåra. Men det jo en del andre oster som gjør også. Cheddar for eksempel kan godt ha litt utslag eller innslag av blåmugg inn under skorpa et lite stykke, uten at det noe gærent med. Det helt normalt. Så det. Så vi har Bleu de Termignon, og det som da, med Bleu de Termignon at den får ikke tilsatt blåmuggkultur I ystemelka som de fleste andre. Blåmuggosta får, så tilsetter man jo kulturen penicillium roqueforti, som veldig kraftig og som da utvikler blåmuggen. Og så stikker de jo da osten med nåle for at denne blåmuggen skal få luft og alle mulige sånne ting. På Bleu de Termignon, på Cabrales, på Castelmagno, så skjer ikke det.
Som på en måte er bekreftelsen på at blåmuggsoppen trenger ikke så himla mye oksygen. Det er kanskje litt overdrevet det der, sier en som for så vidt ikke er ysteteknikere. Men det er noe så. Det er sånn jeg på en måte forstår det. Så, ja, så lager jeg den osten. Blåmuggkulturen får osten inn gjennom melka ved at blåmuggen Penicillium glaucum sitter på graset, på fôret, altså på blomster, på urte, hva som måtte vokse opp i fjellet der på godt og vel 2000 meters høyde, for det er der den blir laget. Så spiser kynnet det, og så går det gjennom systemet og kommer med melka. Og fra melka naturlig nok inn i osten, og der står osten og blir lagret og modnet og utviklet blåmugg. Kanskje. For det er ikke sikkert. Og det minner meg jo litt om historien til Notker Balbulus, altså denne her munken fra St. Gallen, som hadde sånn fascinasjon for Karl den Store, altså Charlemagne, og skrev denne historien der han kom til biskopen og forservert ost, og det var en blåmuggost, og han pirket ut blåmuggen, og biskopen mannet seg opp og sa at du må spise det, og han spiste det, og syntes det var godt. Og så sa han etterpå, og kallet den store, at jeg vil ha 2 vognlass i året av denne osten sendt til min residens. Ja, da måtte nå biskopen innrømme at det kunne han ikke garantere, at den var blå. Da er vi litt på Bleu de Termignon her, og da sa Karl den store liksom sånn, delen i tora. Så var han for så vidt ferdig med den, og det er jo det man må gjøre da, for å se om Bleu de Termignon er blå. Nå er det en ost som er veldig sjelden i Norge. Jeg var innom en galopin i mathallen og spurte om de kunne være så snill og bestille litt Bleu de Termignon til meg, for jeg hadde et blåmuggkurs nå i slutten av november, og da synes jeg det er litt stas å ha det. Så da hadde jeg Bleu de Termignon, og jeg hadde Cabrales, som på en måte er de 2 viktigste ostene innen blåmuggfamilien, synes jeg. Og så kom vi jo der, og vi så på osten, og de delte opp. Jeg hadde jo lovt at de skulle ta en del, siden de bestilte det ens æren for meg. Så vi på osten, og så var den ikke blå i det hele tatt. Så sa jeg, ja, det kan jo hende. Det har jeg opplevd før, at ene side av et stykke ikke blå, mens det andre side har på en måte sånn skylag. Det var noe så. Vi hadde jo den osten vi hadde. Og så ser jeg noe når jeg åpner, det her var jo da forrige fredag at jeg hadde det kurset, og da hadde jeg ikke så mye blåmugg. Og så ser du noe her at her er det plutselig litt blåmugg. Og her nedover, i på en måte langs med skorp, og her er det litt blått. Og det er slik blåmuggen frem til osten som er sky. Hvis dere går inn på OSTEPERLER og søker på Bleu de Termignon, så kommer det opp, og der er noen andre bilder, eller i boka mi er også et bilde av blåmuggen slik den framtrer i Bleu de Termignon. Og det kan være at en del av osten har fint med blåmugg, mens andre ikke har det i det hele tatt. Og som dere ser av bildet, så er den litt sånn crumbly, altså den er litt smuldret, rett og slett. Og det er på en måte slik den osten er. Og når vi smakte den på fredag, så var den veldig sånn fin, syrerik. Nå tar jeg jo den delen, så jeg kan ikke begynne oppi der. Da ødelegger jeg hele osten. Og ser den er veldig tørr, veldig smuldrete, og faller lett fra hverandre. Så det her er ikke noe man på en måte deler, og forventer at det ikke skal smuldre. Fantastisk god da. Her er det veldig mye yoghurt, veldig fin syre, rømme eller yoghurt. Frisk. Jeg mistenker jo på en måte at denne osten er fra i sommer, tidlig sommer.
Så han er i hvert fall ikke et år, altså over et år gammel. Så han er fra folkesommer. Det er den ikke. Fantastisk godt det her. Veldig frisk. Veldig ulikt det dere på en måte kjenner til av alpostet. Det ikke sånn det helt opp. Den har jo en litt sånn spesiell tilberedelse, fordi at de tar melka og så yster de den, og så ostemassen legger de til side, og så tar de en yster de videre, og så blander de inn ostemasse fra to dager før, og så lager de ost. Og det gjør at den får denne her smuldrette syrerike, for at da har den ostemassen fått ligge og syrne lenger enn hvis de lagde osten direkte. Og da får han sånn vanvittig fin syrestruktur. Nydelig godt. Og så kan det jo være at han med alder, altså det kan være at liksom sånn det er, så blir han mer spesiell. Sær, vil andre si. Det er bare jeg som etterspør meg i hele Oslo. Derfor er det ingen som tar den inn. Så har jeg følt med en viss forpliktelse, ja. Nå galoppet tok den inn. Men det er så. Det er greit. Jeg gjør det igjen med. Fantastisk godt. Jeg har skrevet på Osteperl at du kan drikke en chenin blanc til. Fra Loire altså, eller en søtlig rødvin fra på en måte Languedoc-Roussillon vestover dette av Tannat for eksempel. Jeg har brutt alle regler i dag. Jeg har en rødvin, den er fra Savoie som osten. Det er Mondeus, på drua Mondeus fra Arbe. Ikke så langt fra byen hvor de lager Chartreuse. Hva heter det? Den står helt stille for meg. Men der er det et fint vinområde, og så litt sånn nordover langs med fjellet på andre siden av dalen der. Det må jeg ta opp kartet mitt her på øyeblikk. Over her. Chambéry, ikke så langt fra Chambéry, og rundt det som da heter Parc Naturel Regional du Massif de Bourg. Der lager de en del vin, og den heter, der ligger Arbin, ikke så langt under der, den heter Avalanche, fordi tilbake, og så vet jeg og har lest en eller annen plassen, men der gikk det et vanvittig steinrase på et eller annet tidspunkt, som da for så vidt sånn blitt dekket til og grodd igjen, og det er veldig fin vinmark blitt der nå da. Og den vinen her kommer herifra, og Mondeus er jo en lokal Savoie-drue. Så hvis du ikke har smakt det, så må det være veldig fruktig, veldig fin. Den er 2018, så den er 3 år gammel da, liksom sånn. Det er greit tilgjengelig på polet, ikke spesielt dyrt, under 200. Veldig fin. Synes jeg da. Men da må du på en måte ha litt sansen for litt andre druer enn de absolutt mest kjente. Og der er jeg da. Jeg leter etter spesielle oster, og jeg leter av og til etter litt spesielle viner. Så, ja. Det er vel det. Vi snakker jo om Caprales. Den blir jo laget på en litt annen måte. Du kan si litt mer sånn tradisjonell blåmugg. Den får jo blåmuggen sin gjennom at den står til modning i grottene i Picos de Europa. Og der er det blåmuggkultur, altså Penicillium Roqueforti, som setter seg på osten og på en måte infiltrerer, slik at den får en på en måte en ordinær blåmuggstruktur, sånn som vi kjenner fra blåmuggostene. Den andre er jo Castelmagno, som da er veldig lik Bleu de Termignon, både i på en måte størrelse, i konsistens, og at det er en alpeost fra høyt opp i fjellet. Så
Hvis dere er i Piemonte, og hvem er ikke i Piemonte en gang i livet, eller tid, så kan det lønne seg å ta turen vestover og opp i fjellet og besøke noe ysteri, for å si det sant da. Da blir det veldig mye, kan det være veldig mye fint og smakfullt å få der, og sikkert andre ting også. Så det. Så den her er jo på en måte, den har, ja, skal vi se, hvordan får vi til det her? Treffer vi? Ja. Her var det omvendt, og liksom sånn alt var, skal vi se. Nei, det der var ikke helt gærent. Det er liksom sånn. Nei, så det, hvis vi gjør det slik nå da, blir det sånn da med? Ja, det var det rett, vet du. Ja, så... det var litt sånn uklart for den her. Så, svart etikett, tror jeg ligger grønt svart mange på bordet. Så, skal vi være til å prøve. Ikke av de tyngste, så hvis du skal ha det på høstkvelda eller vinterkvelda, så er det vel ikke, må vente litt mer mot våren. Ja, så det. Så, Bleu de Termignon, hvis du er i Oslo, eller i Oslo-området, så er det mulig å få tak i den hos Galopin. Jeg må hjelpe deg litt, så de får solgt den, så ikke jeg må kjøpe alt. Verdt å smake. Og en ost som er på en måte verdt å ha krysset av at den har jeg smakt. Så, sånn, ja, gikk det mye gærent her. Og det er jo et fjell bak oppi høyre her. Ikke akkurat i Termignon, men i området. Husker ikke hva det heter. Men det er i hvert fall savoir her. Så ja, det er det. Så tenker jeg at vi sier det. Så er vi tilbake neste torsdag. Ikke helt sikker på hva det blir. Vi går mot jul, så det kan bli hende det blir litt mer og mer blåmuggost. Så vi på en måte fått satt agendaen på det før jul da, altså juleosta og sånt ting. Så får vi se på det. Så. Men takk for i dag. Ha en fin kveld.